Løp etter de damene. Unnskyld! Unnskyld! Nei, sykler. Ja, deg og syklene. Ja. Men det er flyttbarn. Kønner du meg det? Bare pass på at smittevernet blir ofte tolt. Vi står i Karl Johans gate, og her er det da, skal vi da gjøre et opptak. Se her, ja. Som Erik, du har masse om dette lenge. Hva skal vi gjøre? Har veldig lyst til å gjøre litt skjult kamera igjen. Det er noe morsomt jeg vet om. Så i dag er det M-infekt på tur. To nye ansatte. Vi utvider. Vi skal være koronapoliti. Koronapoliti, fjernstyrt av MOA. Ned til gutta der, eller? Ja, kjør på. Hei, jeg kommer fra M-infekt. Det er ikke lov å ha fotoshoot i Oslo sentrum. Hæ? Mm. Ja, ja. Å stå liksom og pose, pose er ikke lov. Dessverre, så det blir bot, ja, altså. Beklager. Nei! Jo, jo. My God! Sykkel på sykkel. Der er stopp han. Si at det må være minst 2 meter mellom mann og sykkel. Det er nye regler fra i dag klokken 12, så det må være 2 meter mellom deg og sykkel. Meg og sykkel? Ja. Meg og sykkel? Ja, deg og sykkel, ja. Løp etter de damene. Unnskyld! Hei! Jeg kommer fra M-infekt. Men er det noen som sitter og spiser nå? Ja, der, han med røde jakke. Gå og si at du må ha på munnen når du spiser. Unnskyld? Unnskyld, hei! Er dere i samme kohort? Hun bor alene. Så skal jeg sette sykkelen her og gå helt ut på den, liksom. Ja, men da må du må på en måte ha noe mellom deg, så kan du gå ved siden av sykkelen. Det skal være greie dere får en bot, men dere kan dele den. Hæ? Og jeg la merke at du satt der og spiste uten munnbind. Kan jeg spise med munnbind? Ja, det må man bare finne en løsning på, så vi blir nødt til å gi deg den, vi. Betalingsfrist innen 10 dager. Ida blir forbanna. Klikk. Det handler om respekt, rett og slett. Men jeg møter jo ingen. Jeg tror ikke vi trenger en realtekning til deg. Vi møtes kun ute. Så du får ta den boten her. Det er 3200 kroner og 10 dagers frist. Kødde du meg det? Nei, dessverre. God tur! God tur. Det er jo litt vondt selvfølgelig når hun bare, ja, men jeg bor alene og jeg... Litt vondt! Men nå kommer det 3 damer her, 2 med barnevogn. Dere skal stoppe de nå. Ta bildet av dem først, og så spør de hva det er, så gir dere forklarer i bot. Kom igjen. Kom igjen. Unnskyld. Hei. Vi kommer fra M-infekt. Infekt var det. Det er nye retningslinjer nå, så det må være minst 2 meter mellom barnevogn og den som... Mellom de to har barnevogn? Nei, mellom deg og barnevogn. Folle, vis med klypa hvordan du kan gjøre det. Du må på en måte, la oss si at du må gå sånn. Nei. Jo, sånn at det er så lang mulig avstand mellom... Men det er mitt barn. Ja, ja, men det har ikke noe å si at det er ditt barn. Du må bare... Sånn, ja. Sånn. Så den er grei. Sånn? Litt lenger. Litt sånn, ja. Ja. Ok. Ja, veldig bra. Veldig bra. Ok, takk. Ha en fin dag. De var jævlig søte. Follow Ida. Nå kommer det 2 stykker på hest her. Men hva mener du med det kommer 2 stykker på hest? Det kommer 2 politi på hest, Mats André. Hei, hei. Det er nye retningslinjer om at det må være 2 meter mellom person og hest nå. Person og hest? Person og hest, ja. Så det blir vel bot? Spør meg samme kohort som hesten. Er du samme kohort som hesten? Ja, vi er med i samme kohort som oss. Det er samme kohort, da. Hva tenker vi da? Jeg vet ikke om vi har myndighet her til å... Du har vel det. Ja. Jeg mistet det nå. Ja. Den her klarte jeg ikke å stå i. Ja, det var veldig fin også. Ja. Ja, bra jobb. God tur. Lige måte. Ta det. Og nå er jeg glad i munnen din, fordi trynet mitt var ikke bra der, altså.